Hei folkens, hvordan går det med dere? Nå lurer du sikkert på hvorfor jeg har en video i dag. Herregud, det er jo tirsdag, ikke onsdag. Men det er fordi at jeg har en kjempekul nyhet til dere. Og det er at nå på torsdag skal jeg ha en meetup her i Oslo. Jeg gleder meg kjempemye. Det har blitt bestemt bare for et par dager siden, så derfor er det litt sånn i siste liten. Men jeg håper så mange av dere som mulig har lyst til å komme og har mulighet til å komme. Og grunnen til at jeg skal meetup er to grunner. Nummer én er fordi at jeg har lyst til å hilse på dere, jeg har lyst til å si hei, gi dere en klem, se hvem dere er, bli kjent med dere. Og nummer to er fordi at Ben & Jerry's skal lansere en ny iskremsmak nå på torsdag, som er kaneldolleis. Herregud, hvor godt høres ikke det ut. Altså, jeg er jo ganske sunn, men altså, den smaken der, girl, I need to taste that shit. Fordi at det, altså det høres så sykt godt ut, men jeg må bare smake det. Og ja, jeg er jo sunn, men en gang iblant er det lov å være litt usunn. Det går greit, ingen dør. I hvert fall, nå på torsdag så skal de lansere en ny iskremsmak. Og da har de spurt meg og et par andre YouTuberer, blant annet Kim Kaste, om vi har lyst til å være med og lansere iskremsmaken. Så da kommer det til å bli et event slash meetup på Olav Fryes plass, altså Grünerløkka. Det kommer til å være utenfor 7-Eleven, som er Torvald Meiers gate 42. Altså jeg kommer til å legge all den informasjonen i informasjonsboksen under videoen her, sånn at du får alt skriftlig, så det ikke blir noe for, confusion, hva er det heter på norsk igjen? Husker ikke. Men i hvert fall, det blir nå på torsdag, altså 5. mars, klokken 3, altså 15.00. Det kommer til å være gratis smaksprøver. Free Ben & Jerry's. Altså, yummy. Så kom, smak på is. Si hei til meg og Kim. Det kommer også antagelig til å være flere YouTuberer. Men siden jeg er litt i siste liten, er det ikke alle YouTuberer som vet om de kan det nå, og så videre og så videre. Men det blir i hvert fall meg og Kim. Hvis dere ikke vet hva det er, sjekk ut Koste Official. Er det han heter på YouTube? Koste Official, check him out. Dritflinke rapper som er... eller rappe og sanger, nettopp i bit. Men uansett, det var ikke det jeg skulle snakke om da. Jeg har kjempelyst til at så mange av dere som mulig har lyst til å komme. Vent da, skal jeg sjekke. Må jeg dobbelt sjekke om det er meldt bra vær. Det er meldt ganske bra vær nå på torsdag. Meldt sol, 2 varmegrader. Da er det på tide å spise is, er det ikke det? Så kom, si hei til meg og Kim. Få gratis smaksprøve på den nye isen. Kos deg! Ha det fint. Bli med. Det er altså nå på torsdag, 5. mars, klokken 15.00, altså 3 på dagen, på 7-Eleven, Olav Fryes plass, Torvald Meiers gate, 42, Grünerløkka, Oslo. For å komme deg dit, så kan du ta enten 11, 12 eller 13 trikken, som går til Olav Fryes plass. Den går fra rett ved Oslo S der, hvor det heter... hva heter det stoppen da? Åh gud, nei, den husker jeg ikke. Men sjekk på Google Maps eller Ruter for hvordan du kommer der. Det er veldig enkelt. Kjempeenkelt. Nå gjør jeg det bare vanskelig, fordi jeg er vanskelig av meg. Men kom, smak på is, si hei til oss. Det har jeg satt kjempestor pris på. Jeg har så lyst til å møte dere. Det har vært så kult om så mange av dere som mulig. Kom og sa hei. Det betyr så sykt mye for meg hver gang dere kommer bort og sier hei til meg. Og ja, det er ikke sikkert at jeg får hatt den meetup-turen i mai som egentlig var snakket om med Joakim. Så derfor håper jeg at så mange av dere som mulig som bor enten her i Oslo eller rundt i nærheten av Oslo har lyst til å komme og si hei. Det hadde jeg satt så stor pris på, for jeg har så lyst til å si hei til dere. Så kom nå på torsdag. Tell me. Og legg gjerne en kommentar om du kommer eller ikke, om det er mulighet. Det hadde jeg satt så stor pris på i hvert fall. Husk å legge igjen en tommel opp. Legg igjen en kommentar om du kommer eller ikke. Og abonner, så ses vi på torsdag, ok? Forresten, vanlig video kommer ut i morgen. Jeg bare lagde en ekstra video nå i dag, fordi at jeg skulle fortelle om det her. Så ja, dette gleder jeg meg til. Ha det bra, folkens!